Dag tre. Har du kastet den? Å, han tok det. Det er liksom... Nå blir vi invadert. Nå skal jeg og Camilla signere kontrakt! Så det blir spennende. Det er andre gangen vi skal innom leiligheten. Fy faen, jeg skal vise dere hvordan leiligheten vår ser ut nå, hjemme. Fordi at det er sikkert 5 menn som er der. Det er støv i hele leiligheten. Hele kjøkkenet er rivd. Kjøleskapet står inne på mitt gamle rom. Og det er bare kaos. Det ligger dritt overalt. Jeg føler meg... invadert i mitt eget hjem. Håper ikke de skal være der helt til søndag. Håper de drar på lørdag eller noe. Så vi i hvert fall får en dag. Bare til fredag, det håper jeg. Men jeg kommer ikke til å vise dere leiligheten nå. Ikke før. Jeg vet ikke engang om jeg har lyst til å vise dem når vi bærer inn tingene. Eller om jeg skal vise dem når jeg er ferdig style. Nei, men det kommer til å ta lang tid. Nei, vi får se. Vi får se. Nå har jeg og Camilla fått nøkler til leiligheten, og vi har signert til positivskontoen. Her er kontrakten. Åh, det er så deilig. Ting er fikset, ting er betalt. Åh, nå er det bare å flytte dere. Jeg håper virkelig ikke at det er noen som er hjemme nå. Jeg håper alle de folk har stikk i. Men nå skal jeg få Camilla et annet sted, og så skal jeg hjem. Jeg tenkte jeg skulle pakke litt mer. Og vi flytter enten søndag kveld eller mandag morgen, så yeah. Hei dere, se her. De har tatt vekk lyset da, men se! Her var liksom kjøkkenbenken, så snur vi oss sånn. Her var kjøleskapet, der var rommet mitt. Og her var liksom lille boden, eller kottet med vaskemaskinen. What the hell? It's so empty here, what the fuck? De har heldigvis satt ledningen i kjøleskapet, så det, vi har, det er kaldt i kjøleskapet, så det, de er heldigvis ikke helt borte. Og så her, sånn ser stua ut. Fy faen, det kommer til å bli så jævlig fint her. Åh, vi flyttet inn på feil tid. Vi skal liksom selge sofaen og bordet da. Så det blir litt spennende å se hvordan vi får gjort det. For nå står jo alt i veien her. Så det blir trist. Men yes, nå har vi i hvert fall signert alt som skal signeres. Betalt det som skal betales og alt sånn. Så nå har jeg måttet tisse i 3 timer. Så jeg tenker at jeg skal gjøre det nå. Woohoo! Så merker jeg at etter at de folk har vært her med alt det der støv og dritt, så er det dritvondt i lungene. Jeg skjønner at altså her på rommet mitt så er det mye bedre. Men jeg merker sånn at jeg går liksom fra badet og bortover mot kjøkkenet og sånt, så er det helt jævlig. Og jeg er sånn klissete på henne. Altså jeg går, vi går og puster inn det her hele tiden. Jeg får så vondt i lungene.
mentalt og fysisk sliten nå. At jeg ikke vet hvor jeg skal gjøre av meg. Dagen i dag har egentlig gått i ett. Altså, vi var jo hos de nye huseierne klokka 6, og så kom vi tilbake igjen vi var ferdige der faktisk 7:30. Vi var der i 1,5 time. Det var kjempekoselig. De er så ekstremt hyggelige, de huseierne. Så jeg gleder meg veldig mye til å ha de da, som landlords. Så det ble bra. Det ble plutselig veldig mye stress, fordi at vi fikk melding av nåværende huseier om at alle tingene som sto på mitt gamle rom ikke kunne stå der lenger. Så jeg måtte jo flytte hele greia dere så i det, så jeg måtte jo flytte alt sammen inn hit. For det, vi visste ikke at vi måtte gjøre det, men etter at de mennene og sånn var her i dag, så oppdaget de vel sikkert at vi ikke kunne ha det der da. Så funker jo ikke internettet her, noe som også er jo kjempefint nå. Drithyggelig det. Og så er det egentlig bare stress. Fordi at det er så stress med, det er så mye stress, jeg vil ikke si så veldig mye, men det er mye mer stress med å flytte ut. Det er noen ting som ikke blir fiksa her da, som gjør at ting stresser meg, og Camilla også for den saks skyld. Ja. Oi, så ja, jeg må bare slappe av. Nå skal jeg sove, klokka er snart 11:30. Og jeg vet ikke om jeg blir ringt til jobb i morgen. Jeg håper egentlig det, sånn at jeg får tankene mine over på noe annet. Ellers i dag så har jeg vært på Nordic. Hadde verdens beste møte med min manager, Marius. Der ting begynner å bli litt spennende å ordne opp i og litt sånn, så det blir bra. Jeg vet ikke, nå som jeg har på en måte vlogga eller flyttevlogga litt da, kan ikke dere gi meg beskjed om, syns dere at, au, jeg fikk maskara i øyet. Faen. Syns dere at det blir for lite at jeg bare filmer når jeg flytter? Eller vil dere også at jeg skal filme liksom hele dagen, selv om ikke alt inneholder flytting? I don't know. For jeg har jo kanskje litt å si om flytten uansett hva jeg gjør, på en måte. Men jeg vet ikke, hva syns dere? Can you ikke leave a down, comment down below, da? Over hva dere foretrekker. Jeg kjenner dere rett, så vet jeg flesteparten foretrekker at jeg vlogger hele dagen. Men jeg vet ikke om det blir riktig med tanke på at det er å flytte vlogger. Det er jo ikke vanlige vlogger på en måte. Nei, her og nå. Så jeg bare følte for å sette meg ned og prate litt med dere. For jeg føler at altså det jeg har filmet frem til nå da, har vært veldig sånn ding-ding-ding-ding-ding-ding. Og dere vil jo sikkert ha litt sånn inside information om hvordan jeg føler ting går nå. Akkurat nå så har jeg i hvert fall, det er bare onsdag i dag liksom. Vi har torsdag, fredag, lørdag, søndag. Vi har 4 dager til. Men det er bare så jævlig stress med tanke på at hun, huseieren, går rundt her. Alle 4-5 mannfolk som jeg ikke kjenner, som snakker engelsk, går rundt her. Det er sånn støv i lufta, så jeg er så vondt inni her at jeg har så lyst til å bare legge meg ned og grine, for jeg føler meg ikke hjemme, og jeg føler at jeg bare gleder meg til å legge meg ned i senga mi for første gang i den andre leiligheten. Så nå så skal jeg i hvert fall bare fjerne sminka mi, og så skal jeg sove. Og jeg tror jeg kommer til å sove jævlig godt i natt. Jeg er så sliten. Camilla er sliten, og jeg merker at vi blir litt sånn glefsete på hverandre. Ikke sånn diskutering liksom, men det er sånn, det blir mye sånn, åja, ok, sa du det? Ja, det fikk ikke jeg med meg. Og det er sånn, jo, men jeg sa jo det da og da og da og da. Og det er sånn, jeg tror vi begge er litt slitne i dag, så det er så lett å bare være irritabel. Og jeg og Camilla er jo kjempelike, så jeg skjønner hvorfor hun kan være kvass, og hun skjønner hvorfor jeg kan være kvass, og vi begge er like stae. Så jeg tror vi bare trenger nå å bare komme oss vekk herfra. Altså, selv om jeg har trivdes i den leiligheten siden dag 1, liksom. Men det er bare nå med tanke på de der jævla flukka som er her. Så jeg tenker i hvert fall at jeg legger meg nå.
Og så snakkes vi igjen enten i morgen om jeg kutter vloggen her, eller om 2 sekunder. God natt.